Ja, så har det blitt helg igjen. Det er fredag, og det blir en varm dag. Det blir faktisk en veldig varm helg. Kanskje litt mer enn det vi strengt tatt setter helt pris på, da. Kunne vel egentlig godt tenkt oss å sende 8 grader nordover til Vestlandets hovedstad. For i Stavanger, der er det helt grusomt nå. Det får dere se etter langtidsvarslet og temperaturoversikten for Europa. Ha en riktig god helg. Det nytter vi ikke på Vestlandet, da. Ja, vi får håpe at dette sommerværet som er i Stavanger nå, fører til at det svært mange vestlendinger nå går og blir ateister. For med sånn et sommervær, så går det vel ikke an å tro på en såkalt kjærlig Gud. Nei, bedehusbyen, riv bedehusene og bygg solarium i stedet for. Dette her er jo helt grusomt. Det er bare regn i Stavanger. Det er ingenting å glede seg over. Dere får prøve så det godt dere kan. Ta og drikk en pils og ja, ha det godt. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk døde uten oppmerksomhet. Heden skal folk døde. I dag skal vi høre Tour de France på NRK-sporten. På mobil, på Playa de Medellin. Det er en badestrand i elven Guadiana, som ligger et lite stykke fra Mérida. Vi skal inn på denne Chiringuitoen som heter Noahs Ark, og der skal vi da sitte og høre på NRK-sporten, og så har de også en TV, så vi sitter litt langt ifra. Men jeg tror det kan bli kjekt allikevel. Det var jo veldig kjekt at Edvard vant i går da. Det var enormt kult. Dere får ha en riktig, riktig god lørdag alle sammen.